Hvordan har den første tiden som medlem av Nobelkomiteen vært? Den har vært kjempespennende, litt rart. For det er liksom sånn, jeg har ikke vært med på det før, og det er en sånn veldig formell stemning over mange ting. Gres ordentlig på håret og bukke dypt, og der kommer kongen og sånn. Men det viktigste er at det har vært kjempespennende, for det er et viktig arbeid å finne en god fredsprisvinner hvert år. Og det er veldig spennende mennesker som sitter i den komiteen, så det har vært utrolig hyggelig og flott å arbeide sammen med dem. Så det har vært, først og fremst har det vært spennende og moro. Er du stolt av at du har denne stillingen? Jeg må jo være det. Jeg kjenner så mange flinke mennesker som jeg synes kunne ha sittet i komiteen i stedet for meg, for jeg vet de kan så veldig mye. Så noen ganger føler jeg litt sånn, skal jeg sitte i det? Men det er klart man skal være stolt, og så er moren min stolt. Det er hyggelig da. Hva gjør Nobelkomiteen for å nå ut til ungdommen? Det er et godt spørsmål. Vi prøver nok å gjøre en del gjennom Nobels fredssenter og utstillingene som er der. Nå er det en egen del som ikke vi i komiteen har spesielt ansvar for, men det er en viktig måte å nå ut på. Så er Redd Barna-arrangementet, som er en viktig del av Nobelfestighetene. Det er også en måte å nå ut til barn og unge på. Men det er et godt spørsmål. Det kan godt være vi kan gjøre enda mer. Så er det klart at fjorårets pris, den var ikke jeg med på, det var en flott pris til Malala. Det var jo en spesiell måte å vise viktigheten av det arbeidet barn og ungdom gjør på. Så det synes jeg var veldig fint. Men jeg tar spørsmålet på alvor og skal tenke på om vi kan gjøre mer. Hvordan har Nobeldagene vært for deg? De har vært fine. Jeg får lov til å bo på Grand Hotel. Jeg har aldri bodd på Grand Hotel før. Så her er det fint. Og så har det vært mange spennende mennesker å møte. Og ikke minst en flott prisvinner. De menneskene som representerer prisvinneren har vært en glede å få lov til å bli kjent med. Hva synes du om måten den tunisiske dialogkvartetten arbeider for demokrati? De har gjort veldig mange riktige ting. De har for det første bestemt seg for at dialog er bedre enn krig. Jeg tror vi kan komme i situasjoner som mennesker hvor vi må bruke våpenmakt, men det må sitte veldig langt inne, og man må alltid prøve mest mulig dialog først, og det har de insistert på. Og så har de klart å jobbe sammen, selv om de er uenige om noen ting. Det er veldig viktig. Så har de klart å få med seg mange andre. Så de har gjort veldig mange av de tingene som er de mest grunnleggende for at vi skal skape fred. Og så er det flotte mennesker også, rett og slett. Hvorfor er årets vinnere gode forbilder for å skape fred? Fordi de viser oss viktigheten av å være utholdende, av ikke å gi opp, sette seg klare mål. Det er et forbilde for meg i hvert fall. Jeg tror for oss alle sammen. Hvordan tror du vi kan få fred i verden? Jeg tror vi kan gjøre store ting og små ting. De små tingene er veldig viktige, og på sett og vis er det litt det årets pris handler om. Jobbe i det små, få mennesker til å snakke sammen. Det er det viktigste, så folk kan oppleve at det er fred og mening i livene deres rundt dem. Men de store tingene er jo også viktige da, at politikere på topplan snakker sammen, at de gjør sitt ytterste for å finne fredelige løsninger, at vi ikke ruster opp mer enn det som er absolutt nødvendig, og at vi ikke overdramatiserer, tror jeg er viktig. Noen gang kan man få sånn, åh, nå er det krise, at vi prøver også når det er vanskelige situasjoner å snakke rolig sammen. Hva tror du ungdommen kan gjøre for å hjelpe til å skape fred? Veldig mange av de tingene som de voksne må gjøre, og ikke minst de tingene vi kan gjøre i det små i hverdagen. Skape forståelse mellom hverandre, jobbe mot mobbing, lytte til hverandre, være interessert i hverandre, se hverandre. Det er der fred starter. Det er nesten umulig å få til dialog mellom enkelte andre land. Hvordan kan man lykkes med dette? Ikke gi opp. Aldri tro at det er for sent. Og ikke minst noen ganger prøve litt andre arenaer. Jeg tenker på nå klimaforhandlingene i Paris, som avsluttes akkurat mens vi snakker sammen nå. Det er et sted hvor folk møtes for å snakke om noe litt annet enn det de er uenige om. Det kan ofte være fine steder for å møtes og skape forståelse. Tusen takk. Bare hyggelig. Takk for gode spørsmål. Kjempefint å snakke med dere.